Fred kan defineres som fravær av fiendtlighet, krangel og konflikt, og som en motsetning til krig. Ordet kan også brukes om en tilstand av sikkerhet fra fare og væpnet angrep, om stillhet og ro, både konkret i omgivelsene, men også som en følelse av indre harmoni og sjelefred. Ordet kan også tolkes som fredsslutning. Ordet fred kommer fra norrønt frider, som betyr kjærlighet og fred, og er beslektet med ordet fri.